28 år og kommer fra Mandal. Guruen hans er Sting. Han liker best vegetarmat, selv om han ikke vegetarianer. Og så liker han aller aller best hardcore musikk. Hvorfor har du det som skal til? Fordi jeg har holdt på så lenge og gjort så mye forskjellig. Å få seg på å være et idol, for eksempel, hvor du kunne menge det med hvilke som helst folk, noe som helst, hvor som helst. Og det føler jeg ikke har noe problem med. Nei. Vi ser det jo her nå. Men hvordan tror du det blir når du blir popstjerne? For jeg tenker det skjer mye forandringer. Tror du det vanskelig å holde på seg selv? Kanskje noen situasjoner, liksom. Eller så, hvis den vet hvem den er, så går det greit. Da er det jo ikke noe pres. Og hvem er du da? Jeg er superstjerne. Hvorfor er det det? For jeg håper å bli superstjerne. Ja. Hva mener du superstjerne må ha da? Det er jo å bli kommersialisert, altså at du får et nettverk rundt deg som gidder å hjelpe deg ut og støtte deg opp. Jeg er så lei av med folk å gjøre. Jeg har med bæren å gjøre, for du finner allerede rett, liksom. Enten er det en trommelig som ikke er motivert, eller så er det en gitarrist som alltid er felles 20 år etter en sånt, sant? Så da er det bedre å spille playback og bare kjøre. Hva mener du du har som gjør at du kommer til å vinne i Idol 2004? Jeg har veldig, veldig mye forskjellig. På den ene siden så er jeg sortkledd og har et mørkt rockinism, men på den andre siden så er jeg udannet terapeut og driver. Hva er terapeut da? Massør. Og så har jeg holdt på med kampkunst i en del år. Så jeg kan falle og slå meg og akrobatikk og stønns og dans og sånne ting hvis den må det da. Så jeg føler jeg har mye å komme med hvis den bare hypper mer. Hva skal du synge for oss for å bevise at du virkelig kan vinne i Idol 2004? It's my life, det blir jo. Det er veldig kline på. Altså, den er den på. This ain't a song for the broken hearted. No silent prayers for his fate departed. Ain't gonna be just a face in the crowd. You gotta hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life! Det er jo en greie jeg er mest vant til. Ja, det er kanskje det du passer best til, men jeg tror ikke du kommer til å komme videre her. Nei, jeg er ikke enig. Så det er jo sånn at du lever på mye talang. Det er ikke det vi ikke vet. Jeg tror det er kanskje skremt mange små bra. Det er veldig positivt, da. Du tøff, liksom, men jeg har noe annet funker. Jeg må bare si det så enkelt som at du synger rett og slett ikke bra nok til å komme videre i denne her konkurransen. Jeg tror det da. Lykke til å lage det. Det var interessant. Alt rett for ingenting. Du likte? Nei, du likte meg. Du likte deg ikke? Nei. Vi mente sangen jævlig dårlig, og bare er det å holde med til rockmusikken. Det er det teiteste noen år med etter. Er det? Ja. Hvorfor det? Nei, jeg vil jo være med til topp, så jeg vil være med på de kursene, og være med på alt det som det viste sist.